Altså, den her battery-energidrikken der, den battery juice, jeg åpner den, den der citrus og pink grapefruit, drit god. Må ha litt mer energi. Nå skal jeg filme i dag videoer, en del videoer i dag. Da må jeg ha en del energi. Men den her, dritgod! Hei, folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal i dagens... Hei, folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal. Hvis du har lyst til meg før, så heter Alexandra. Og du har kommet til Alexandras Liv sin YouTube-kanal. Og forresten, jeg 17 år, og har drivet med YouTube siden 2015. Helt. I mange deler år da, men... Altså, jeg har hatt en del pauser, men sånn ordentlig startet med YouTube var i hvert fall 8. klasse? 9. Det var 9. Så jeg drev med YouTube nå i sånn ish 3 år da, selvfølgelig. Men noen videoer selvfølgelig på privat, og det fordi de dritdårlige og kleine. Så hvis dere skal reagere på sånne videoer, så er det bare å kommentere det under i kommentarfeltet. Men i dagens video så blir det at jeg skal vise dere hva jeg fikk til bursdagen min i år, i 2021. Jeg filmet i fjor, så feiret jeg bursdagen, da ble jeg 16 år. Og da tok jeg med en sånn samlet innkjøpsvideo, fordi ja, jeg ville bare det. Men i år så ville jeg faktisk ha egen video på det, som dere, hvis dere spør meg hva jeg fikk til bursdagen når jeg var 17 år, så kan jeg bare si gå til denne videoen der, og så kan dere se hva jeg fikk til når jeg var 17 år da. Og så, ja, egentlig det. Men før vi starter med denne videoen her, så vil jeg gi en liten disclaimer. Liten på bare si at dette er ikke en skrytevideo. Mange har spurt hva jeg har fått av venner og familie og sånn, og da tenkte jeg at det er bedre at jeg viser det i en video enn at jeg viser det i vlogger, eller vloggene, eller dere skjønner sånn, og dere har det. Det er ikke noe skryt. Jeg hadde, altså jeg, på sånne videoer som for eksempel Håls, hva jeg fikk til jul, som jeg filmet også i år, eller i år. Jeg la ut ved slutten av desember, og så som, i sånne at jeg fikk til bursdagvideoer, som jeg har sett på massevis, og sånn, ser på. Dette er liksom på en måte inspirasjon, en liten tips. Hva man kan kjøpe til venner, familie, til jul og til bursdag. Så, og jeg veldig interessert i klær, sminke, hudpleie, sånne ting, liksom. Som dere vet, det er ikke noen skryt video. Jeg måtte bare påpeke det, for jeg vet at uansett, i sånne videoer så får man skryt. Åh, hvorfor skryter du så sykt mye? Det er liksom... Jeg lagde en video på første. Jeg lagde ikke for skryt. Jeg lagde en video på grunn av... at dere kan få inspirasjon, tips for at dere kan kjøpe til venner, familie og sånne ting. Til en kanskje 17 år. Dere skjønner. Så, jeg tenkte, det er litt ting, men det er verdt det å vise dere. Så det vi har sett igjen, let's go. Jeg hadde jo bursdag 28. april, da ble jeg 17 år, og jeg er da 04. Så jeg har fått i 2004, sin tiden var så fort at jeg er 17 år. Nei, jeg kan ikke tro det helt. Jeg kan seriøst ikke tro det. Men som sagt, jeg fikk bursdager første gangen. Jeg feiret bursdagen min 2 ganger. Første dag var på selve bursdagen med mamma, pappa og bror min, og egentlig familien gjennom FaceTime. Og da fikk jeg, først jeg fikk penger fra familien fra Polen, det... Jeg har kjøpt noen ting, men jeg har fortsatt noen ting. Så de tingene jeg får selv kjøpe snart og sånn, så tar jeg og viser dere i... Kanskje jeg kan da bare vise dere en vlog eller noe sånt, dere skjønner. Men jeg kjøpte noen ting fra penger som jeg fikk fra familien min, som dere vet det. Og så fikk jeg jo... Og så fra mamma, pappa og broren min, så fikk jeg egentlig bare klær, som jeg sa til dem hadde ønsket av meg. Så jeg tror hvis jeg starter med det jeg fikk fra familien min, mamma, pappa og broren, så kan jeg vise hva jeg kjøpte av pengene til av familien min da. Så jeg tror hvis jeg starter med klær, uansett hva sånn der jeg skal filme hårdt og sånn, så viser jeg absolutt alltid klær. Altid klær. Men det var et relasjon, og jeg liker klær. Ja. Vi kan egentlig starte hva jeg fikk fra moren min, faren min og broren min. Det første vi kan starte med er at jeg fikk en hette.
genser. Og skikkelig neon genser. Og jeg har ikke sånn farge. Før jeg fikk den så hadde jeg ikke sånn farge i klesskapet mitt. Og jeg bare trengte en sånn farge. Den fra H&M. Det står mix på. Mellom her på brystet. Og den kroppa. Den kroppa. Da strikker livet som perfekt. Den liker jeg veldig godt å bruke til det. Jeans, sleng i bose, mom jeans, hva var det som sier nå? Mom jeans, hva antar jeg brukte til kose, bose, sleng, kanskje ikke sleng, så for det. Eller svarte, vanlige jeans, vanlige svarte jeans. Og den, jeg er størrelsen smål, dritdig, altså, se på den, den så fin. Jeg tror jeg har bilder av den, eller en video av den jeg har på meg, så jeg kan faktisk vise dere den faktisk. Eller sette et klipp der, eller bilde der, hvis jeg får det til. Og så er den hettese fra hettegens, og den så digg. Den så digg, det pusestoff inni. Det det beste, og det pusestoff. Det pusestoff, og det beste at jeg har pusestoff. Og nei, den gensen her helt, helt fantastisk. Og har brukt den veldig mye i det siste. Bare brukt den mye, og jeg elsker den fargen. Jeg har mange som farge. Har det hatt sånn farge i klesskapet, det litt sånn, det puffer litt opp. Jeg har veldig basic stil, folkens. Men jeg føler når jeg har på meg svart jeans, og så tar på meg, fy faen, da blir antrykket mye bedre. Så dette her fikk jeg, og dette jeg setter pris på. Skikkelig fin hettegenser kroppa, som jeg mangler skikkelig mye i klesskapet mitt. Og så fikk jeg sånn, genser, en tynn, fin genser som veldig fin på nå på sommeren og sånt, og en kroppa. Så har jeg denne type genser, eller type genseren. Å fy faen, den har jeg så sett så mye på Pinterest, på TikTok, på Instagram. Og jeg fikk en sånn her, den fra altså fra H&M. Se, det litt sånn virvete. Det grå basic, det veldig fint, det liker jeg veldig godt. Ser sånn her ut. Jeg tror jeg også har det. Hvis jeg har bildet av det eller videoen, så står jeg selvfølgelig oppe det stedet her. Hvis ikke, så kommer dere se i hvert fall på en Instagram-bilde, eller dere skjønner. Så den her fra H&M Basic. Det sånn en bomber som jeg veldig glad at jeg fikk. Nei, den er litt vanskelig å vise plagg på, men den ser skikkelig fin ut, og veldig, veldig fin. Jeg tror jeg tok bildet av speilet når jeg hadde på meg, så kanskje jeg skal legge bildet her et sted. Men, oh my god, og så er det sånn farge, liksom. Veldig fin, en sånn basic, liksom. For eksempel på hvis det er liksom kjøl ut en dag, så har jeg på meg den perfekt, så kan jeg bare gå ut for å se på sommer, så kan jeg bare ta på meg den om en short, eller en pose, til dere skjønner. Og den er helt, helt nydelig. Jeg elsker den. Jeg setter alt sånn. Takk, mamma og pappa, og brommet at dere gav å kjøpe sånn. Her får jeg ha tre sånn plagg i klesskapet mitt. Og to siste ting, det er bare to t-skjorter. En er en trenings-t-skjorte, og en er en vanlig t-skjorte. Og det vi kan starte med trenings-t-skjorte er fra Kappahl. Og den er nydelig. Den er sånn i fin neonrosa her, og så er det sånn, ja. Den brukte jeg igjen på en ukesvlogg når jeg skulle trene igjen. Altså, det er lenge siden jeg har trent, folkens, det kan bare lov dere. Men den er i størrelsen small og sånt. Skikkelig fin. Elsker det. Det er sånn trenestoff som dere kanskje ser. Elsker det. Den er så fin. Bare slenge over seg på en tights, trenestoff eller trenshorts. Helt fantastisk. Jeg trengte faktisk en trenestoff. T-skjorte faktisk, så det setter jeg alltid stor pris på. Jeg setter alltid stor pris på treningstøy. Jeg blir aldri lei av treningstøy. Den her, amazing. I love it. Og selvfølgelig rosa er min favorittfarge. Min favorittfarge siste har vært rosa, lilla og beige. Og det kan man se at lilla har vært siden jeg har på lilla neglelakk. Ja, egentlig veldig fin. Treningstøy, så tusen, tusen takk mamma, pappa og bror meg. Og dere ville kjøpe en sånn til meg. Og så er det en sånn neonrød pastellrød. Hva skal jeg si? Ikke farge, det er en rød farge, ja. Jeg vil si det. Og den er fra, jeg vet ikke hvor den er fra, jeg. Det står Neomondo, og den er i medium, og det tok veldig fint at mamma tok
eller mamma kjøpte selvfølgelig de klærne. Og den er veldig fin og støylig, men kanskje til en svart bukse, svart shorts, bikershorts, nei, helt tydelig. Så den her kommer jeg bruke mye sommer med sannsynligvis, så kanskje jeg skal ta med den til Polen, fordi den treffer en antrekk opp. Nei, men skikkelig sånn, ikke tettsittende t-skjorte, det vet jeg ikke, kanskje litt oversize, som er veldig fin. I love it, den likte jeg veldig, den brukte jeg. Den der har jeg brukt en del, for at hvis jeg tror, altså når jeg fikk det, kanskje, jeg tror ikke jeg kom til å bruke så sykt mye av den, men jeg har brukt den en del, det kan jeg si. Og så fikk jeg jo penger fra familie og sånt, og da kjøpte jeg meg tre ting, jeg kjøpte en ting på H&M, for den kjøpte meg en oversize t-skjorte. For det trengte jeg, en basic oversize t-skjorte, fra merke H&M sin, den der kollisjonen der, Divided, der elsker klær deres. En basic grå t-skjorte, altså den er veldig, den tok jeg i medium, og det var fordi jeg ville ha litt en oversize t-skjorte, at jeg bruker på sommeren, slenger meg over bare en shorts på sommeren, jeg kan også sove, men den har jeg brukt mye til å sove nå, og kjenner jeg bare brukt til hverdagen. Den er så fin, jeg slenger seg over kanskje en bikini etter stranda, som jeg kommer til å gjøre i Polen, håper jeg. Ja, men den er nydelig, den er skikkelig over seg, den har jeg dessverre kanskje ikke bildet av nå. Men det kommer dere se i en Polen-vlogg snart, og eller på kanskje Instagram, på TikTok, jeg får forresten på TikTok, jeg blir aktiv mer på TikTok nå i sommer. Men skikkelig fin. Elsker det, så hvis du leter etter en oversatt t-skjorte, en grå oversatt t-skjorte, så vil jeg anbefale på fra H&M, den kjøpte for seg for 50 kroner. Så jeg tror originalt sånn 150 eller 200, jeg husker ikke. Men veldig fin oversatt t-skjorte. Det er så varmt her. Nå har jeg på ringlys, og så er det varmt, men det er så varmt her i den lærligheten her også. Ja, og så var jeg på Gina-tur. Planen min var egentlig ikke å kjøpe på Gina. Men når det er 70% på absolutt alt, da kjører jeg på. Og dere vet den gråe, veldig mørkegrå joggesettet fra Gina. Hva heter det? Ja, de hadde den på salg i gul. Altså, de koseboksene her, den her koseboksene her fra Gina trykker. Fordi, det ligger så fin, det ligger så fint, det ligger sånn, det ser faktisk pent ut. For jeg vet at jeg har hatt mange treningssett som ikke ser fin ut, jeg kan gå ut med til hverdag, jeg må bruke det hjemme. Men de koseboksene fra Gina, I love it! Og da kjøpte jeg størrelsen extra small. Gul, perfekt. Skikkelig sånn gul farge. Det liker jeg veldig godt. Altså, det er pusestoff inni. Den der liker jeg veldig godt. Altså, det liker jeg, altså, jeg er veldig liten i midjen, så det er perfekt. Og det er strikt i livet, og jeg liker den nederst i beina. At det er strikt på beina. Det liker jeg veldig, veldig godt. Så den posebuksa her må absolutt alle ha i klesskapet sitt. Hvis du ikke står hjemme til bursdag, eller til noen, eller til jul for eksempel, de kommer til å elske deg. De kommer til å takke deg for resten av livet, for den posebuksa her er det beste. Og så er det lommer her, og nei, den ser skikkelig fin ut. Og så fant jeg ville kjøpe matchende overdel. Så prøvde å finne en gul genser, men jeg fant ingenting som var på salg. Så da fant jeg en sånn der, jeg vil si, en veldig sånn partytopp, egentlig, sånn der festtopp fra Gina. Den her, den måtte jeg bare ha i ekstra smål. Altså, når jeg tok den på meg, og vennene mine så meg, Alexandra, den kledde du klær gul, den rocket du helt fin, det er liksom, den passet du er perfekt. Du ser så baby ut med det. Og jeg synes også jeg ser litt baby ut. Men, ja, sånn ser hvertfall det er at det er litt sånn, ene arm så har ikke arm, og bare ene som har lang arm, sånn hvis dere ser det. Den kan jeg bruke bare til en slem bukse, eller til en kosebukse her, som jeg viste nå nettopp. Men stoffet er litt sånn virvelete. Her er det sånn der, hva heter det, sånn her. Du kan liksom bruke til en joggebukse, eller til en partyantrekk. Eller partyantrekk, kanskje festantrekk da. Nei, den kommer jeg mye å bruke mye i sommer, og takk Gud at jeg kjøpt den, og den kostet 30 kroner.
Och den kostar egentligen 200 kronor. Så jag syns det är bra deal. Jag syns det är väldigt bra deal. Och den posebuxen på så har kostat någon 30 kronor. Och den var på 70% salt. Så självklart måste jag ha den. Självklart måste jag ha den. Så det var egentligen det Janne och jag köpte. De jag köpte från pengar från familjen. Jag har fortsatt någon pengar från familjen. Jag tror det är 20 kronor. Men kanske ska köpa något för jag reser till Polen för att det är en uke. När jag filmar den här idag så är det en uke till jag reser till Polen. För en uke sedan så färde jag bursdagen min här hemma. Och då fick jag köpa någon gång från vänner. Ja, det är den jag startade gav från. Alltså Amalie är vår gärn. Alltså jag vet att Amalie är abonnerad på kameran, ser på kanalen min. Amalie, du är gärn. Och den gav hennes där var helt syk år alltså. Jag blev överraskad. Hon har brukt mycket tid på det första. Hon har brukt mycket pengar på det. Och jag fick helt chock. Jag borde det var det dumt att jag inte filmade min reaktion för det bara Åh! Jag bara Amal, är du jag sa seriöst att jag var är gärn för den där jag du och så jag sa att du trängde inte brukar så sjukt mycket pengar på mig och köpa en gåva. Och det håller vi så när inte mig för mig 20 ansiktsmasker. Då har jag varit förnöjd med gåvan. Köpte till mig energidrick, inte jag den för den köpte jag för mina egna pengar, men hon gav mig energidrick och så gick mig gav mig godteri, men då har jag självklart spist upp. Hon gav mig Oreo, Lion, allt. Jag blev faktiskt skitligt överraskad att Amalie jag har gittet och brukat så mycket pengar på mamma. Och som sa, det första gången var det godteri och sånt, och så andra gången så var det ansiktsmasker. Alltså jag blir överlycklig visst någon en person i mig en ansiktsmaske då blir jag överlycklig. Så då fick jag från Amalie ansiktsmasker här. Jag vet att alla är så normal för de har jag sett på. Så det första ansiktsmasken jag fick från Amalie var från märket Institut Beauty and Skincare, den här. Den fick jag också, jag tror vi köpte så fick jag en till av Amalie också. Den detta är Charter Black Heat Mask Perfect Peel Off Mask egentligen. Och jag syns det är den bästa Charter Black Heat Mask jag skulle se egentligen. Så den glömmer man att bruka igen. Och så fick jag från tre ansiktsmasker från märket Mikurara. Har du testat det? Har du hört det? Jag tror det märket har kommit detta är nyhet på normal. Jag fick i alla fall Mikuara sin face sheet mask, intensely moisturizing, alltså så mycket fuktighet. Och den tänkte jag så ta mig till Polen faktiskt, för jag kommer till bli ett rejse, sånt, så kommer jag bli väldigt törr. Och kanske det är perfekt att jag tar mig till Polen. Eller inte. Kanske jag ska ta den på mig idag. Det tror jag hade varit lurt. Nej, men det står ju i varje fall mer fuktighet och detta och på sheetmasken så är det en blomsterprint så den kan man testa ut. Det kommer det har som jag sett i en univlogg, hvis jag ska ta på man eller så kommer det se på något med det. Men så ser nu ut. Gläder mig att testa ut. Jag blir överraskad helt sjukt. Och så fick jag Mikuara sin ögonmaske med hyrogel och kollagen. Som ser ni kanske till kanske ser den. Det glömmer att testa ut. Jag älskar ju mask. Och så gick jag med mig Mikuara sin lippmask. Läppmask. Jag har aldrig i mitt liv i 17 års liv testat en läppmask. Så den glömmer man mig också till. Alltså med hyrogel och med kollagen. Så då står i fuktighet. Och i det sista har läppen varit törre. Så jag gläder mig till att testa ut. Selvfølgelig, då kan jag inte snakka med sig av den. Men jag tror alla disse tre ska jag testa ut idag. Jag tror det jag gör. Och så fick jag två masker till från en märke från Water 7. Den fick jag också till jul och den var så. Den tror jag ska ta med på Polen. Det är Self Bubbly Black Charter Oxygen Mask. Den står i bara rensa skicklig och fukta huden din. Eller nej, den står bara det står cleanse huden, det står som rensa skicklig i poren din och sånt. Det är det jag vet, det står. Det står panda! Se! Oh my god! Nej, den gläder mig att testa ut. Och från Sense Beauty så fick jag också sheet mask, en oxygeneffekt också. Så det gläder mig också att testa. Den får normal hud. Så jag fick en del masker och jag är olycklig. För jag älskar masker. Jag
Og så fikk jeg en del også almonster fra Tomino og sånt. Så jeg skal vise seier. Så det var, og så fikk jeg penger fra Mali Plus, og ikke, jeg skal ikke si hvor mye, for jeg føler det litt en privat sak til meg, eller privat til meg, så jeg ikke si det. Men det var en del penger. Og da kjøpte jeg meg, de penger jeg fikk fra Mali, så kjøpte jeg meg to ting. Den første tingen var fra Mac, og det er, jeg trengte en ny setting spray, og ja, og da kjøpte jeg meg Mac Fix Plus, den beste, jeg synes den her er den beste setting sprayen på markedet. Men jeg kjøpte da den vanlige. Ikke kjøp noen matte, vær så snill, du kommer til å takke meg hvis du ikke kjøper den, for først etter inn prikker. Du får sånne lite prikkene etter du har tatt på den, så ikke kjøp den matteversjonen, vær så snill. For første, den her i fuktighet, som er perfekt for til hud, og kombinasjonsfull som meg. Og den smelter skikkelig fin sminke av deg, og den sitter hele dagen, føler jeg. Så den her, jeg bruker nå Jan Thomas sin Make You Fix It Spray, hvis den høres riktig som heter. Den bruker frem til reise, så tar jeg bare med meg den her. Og så kjøpte meg Fenty Beauty, noe fra Fenty Beauty. Min Fenty Beauty Gloss er egentlig snart tom. Og jeg føler, vet du hva, nå har jeg penger, og jeg tenkte, vet du hva, den koster litt, eller det koster, den glossen koster 250, tror jeg, hvis jeg ikke er riktig. Ja, en del, noe med 200. Ja, så kjøpte jeg meg i hvert fall glossbommen til Fenty Beauty, og så hvis en produkt har testet ut, så må du bare kjøpe Fenty Beauty. Det er den beste glossen jeg har testet ut, den dyreste glossen, og i tillegg det lukter så godteri. Ja, det ser så faen bare sånn her ut. Ser ikke luksuriøs ut. Den er så tenkt på sminkepulsen sin. Og jeg fargen kjøpte Fenty Glow, fordi denne smukte fargen solgte fargen jeg har. Nei, men det lukter særlig smågodt. Det lukter snok. Det lukter så godt. Nei, og den er veldig god. Jeg har altså andre farger, faktisk. Når jeg kjøpte den her, det var for to år siden, og da elsket, da ble jeg helt forelsket i den her. Da ble jeg så glad at de skulle på Sephora, at jeg kunne kjøpe den glassen her, og hele pakka det. Og nå har Fenty Beauty kommet til Fredrik Louise, og da er det mer Fenty Beauty tilgjengelig for oss. Men på den tiden så hadde, så kunne vi bare kjøpe Fenty Beauty på utlandet. Det var jo sjeldent man drar ikke utlandet. Vært for deg. Så den her, den er så god, den glassen her, altså den... I love it. Du kommer til å takke meg. Det er bare å si at du kommer til å takke meg når du kjøper den. En sminkeelsker. Hvis du kjøper til den sminkeelsker, eller bruker den leppeprodukter, den personen vil takke. Du kommer til å takke deg. For den farlige Fenty Glow. Oh my god. Den er så syk. Nei. Altså når jeg kjøpte den, så hadde de bare den vanlige, den originale. Og nå har de den som heter Heed og... Creamy, den creamy er liksom mer pigment i seg. Den har ikke mer skimmer, for den har bare skimmer i seg. Og den heat har liksom mer... Den gir mer fuktighet da. Men ja, det er farlig Fenty Glow. Ja. Nei, den her, I love it. Den screener produktet, som dere vet. Så det var det jeg kjøpte fra Malie. Eller den jeg fikk fra henne. Kjøpte to ting, ja. Også. Kjøpte to sminkeprodukter, selvfølgelig. For det var salt på H&M. Den der billigkroken, ja, dere skjønner. Så kjøpte jeg meg, eller de hadde på salt på noen NYX-produkter, og da kjøpte jeg meg NYX-syn Natural Radiant Foundation. Jeg har alltid lyst til å teste foundation her. Og de hadde bare fargen pale. Og den har jeg faktisk på meg nå. Hva synes dere? Jeg synes den er fin, det. Den dekker også litt. Jeg har fargen pale, ja. Jeg har laget en video, om det, men jeg tror ikke den har kommet en video der. Den videoen skal komme i hvert fall. Men skikkelig fin foundation, den likte jeg faktisk veldig godt, og jeg har hørt at den er veldig drøy, og det kan jeg bekrefte. Og så hadde de salt på Beborn produkter, highlight and contour palette, er det? Det har jeg tatt en video på, som kommer en sannsynlig snart. Bronzer kommer jeg til å bruke, den highlighten her kommer ikke, men den lyseste highlighten kommer jeg bruke, og den har jeg faktisk på min dag. Så hvis du lurer på hvilken highlight jeg bruker, så er det den her. Altså, jeg har aldri testet ut. Altså, venninne min Annie
elsker Harald til Veborn. Og jeg skjønner hvorfor nå. Fordi de er så sykt fine. Så det palettet her, det noe til å bruke. Så det var det jeg kjøpte fra de penger jeg fikk fra Malie. Og så vil jeg starte med Andrea. Ja, Andrea. Og da fikk jeg gavekort dit, fra dittgavekort.no. Og det har jeg brukt selvfølgelig på senter her på Jessheim. Så jeg fikk ordentlig 50, ja. Det dere skjønner. Dittgavekort som er veldig fint. Jeg kjøpte den her, og jeg visste ikke at jeg hadde salt på den, og ja, da kjøpte jeg den Audience Drink Up Intensive Overnight Hydrating Mask med avokado og glacier water. Og første, det gir masse fys av fuktighet, og den lukter amazing. Den lukter så godt, folkens, den er fy søren. Det lukter så syk godt. Så det produktet her anbefaler jeg dere. Men den koster noe med 240 kroner, og så noen av 200. Og den koster for 180, og jeg måtte kjøpe den selvfølgelig da. Da kjøpte jeg meg en, og den vil jeg anbefale i massevis av fuktighet. Du kommer til å takke meg etterpå når du har kjøpt den der. Og så trengte jeg en ny lakk. Neglelakker, sånn, jeg ville ha sommerneiler, så jeg kjøpte to sommerlakker fra Maybelline på Normal. Disse her, den lilla folien her som heter Liget One, den der lakken heter forresten Color Show, 60 sekunder. Den her, og den de lilla folien har jeg på meg neglene, så jeg ser hvert minutt så ser jeg på neglene mine, og shit, jeg finner negler! Og så kjøpte jeg med en blå farge som jeg tror jeg har på tåneglene mine. Som sikkert ser dritfint ut. Sånne skikkelig sommernegler. Sånne farger er skikkelig inn på sommeren også. Så de koster 30 kroner for hver stykk, som synes jeg er veldig billig. Jeg har fargen 21 og 52. 21 er den lilla, og 52 er den blå. Og jeg ble faktisk overrasket av Maybelline sine neglelakker, veldig gode. Og i tillegg så lukter neglelakk lukter ikke godt, det kan jeg bare love dere. Men de sitter lenge, nå har jeg hatt den bare nå 3 dager, og det sitter faktisk lenge. Bare vært ærlig, og så... Så det var egentlig det jeg kjøpte på gavekortet. Nå kan vi gå over Annie sin gave. Kjøpt første så fikk jeg fra Annie en øyesminkefjerner. Eye Maker Remover, Wet n Wild. Jeg har alltid lyst til å teste Wet n Wild sine hudpleieprodukter, og så endelig fikk jeg det. Det er Eye Maker Remover. Så det fjerner veldig bra vannfast maskara. Til å fjerne øyenskygges maskara blir, så bruker jeg bare Eye Maker Remover, og mitt kjellet var til bare å ta av sin sminke. Snart om en uke så reiser jeg til Polen, og da tenkte jeg kanskje jeg skal teste den ut, så... Kan jeg si litt om hva jeg syns om den da? Så det er liten mini-versjon her, eller liten size. Det er perfekt på reise, det er 85 ml. Og det her er veldig drøy også i brus, så gleder meg til å teste den ut. Så fikk jeg også en leppeprodukt fra Wet n Wild. Ikke Wet n Seven, dette er Wet n Wild også, ikke Wet n Seven, faktisk. Jeg har en leppestift, altså, ja, i fargen, det er matt leppestift forresten, i fargen Into the Flesh, 142-21, som farge her, kanskje jeg synes at det er svart, så kan jeg se det, skikkelig sånn fint, sånn farge liker jeg. Det lukter ingenting, så jeg gleder meg å teste den ut, den er litt sånn matt, jeg har ikke testet om den varer lenge, men... Det får vi se. Jeg har sett at den sitter lenge, det kan jeg bare love dere. Så den gleder meg til å teste ut. Og så fikk jeg en beauty blender. Det er beauty blender her fra merke Essence. Eller Beauty Sponge, vil jeg si. Det er ikke beauty blender merke, det er Beauty Sponge. Så den har en rosa. Den har jeg prikklik nå, og jeg tenkte den her skal jeg ikke bruke, den kan bare tomme på reise. Så den her, se... Altså, helt nye sponger, I love it. Det er liksom, det er det beste følelsen. Så en rosa, perfekt. Nå tar vi gave til Ada.
Og da kjøpte hun meg merket Spiritual Beauty. Alle testet det ut. Det en vegansk merke. Kjøpte i hvert fall meg til Spiritual Beauty sin body butter med camellia oil. Og de produktene lukter særlig spa. Det lukter skikkelig spa, folk. Sånne body butters for mest tjukke, men den her ikke sjuk, den så lett, fordi den har en camellia oil, tror jeg det derfor. Så den her kommer til å ta på reise, og det lukter så godt! Å, fy søren. 170 ml, jeg tenkte, jeg skal ta den på reise. Why not? Og jeg liker veldig pakningen, det ser seg så rent ut, og det lukter skikkelig rent, det lukter spa-følelse, og det er positivt tegn. Og så fikk jeg da body wash dems. Den lukter også litt skikkelig spa, kom til å få en spa-følelse av det, men dette også med camellia oil. Den lukter så godt, og så rosa. Se veldig rosa. Så det her fikk jeg fra Ada. Gleder meg til å teste ut. Jeg har ikke testet en body wash, som jeg tenkte den kan spare noe hvis jeg reiser. En uke. Og den body butter som står jeg også. Okay, nå er det siste person, det er fra Tomina, og hun kjøpte en del ting til meg. Det ser jeg så populist på. Det første ting jeg fikk fra Tomine, det er sånne hair turbaner ta, sånn punktlig, det er turbaner punktlig, de har jeg spesielt. Jeg vet ikke om jeg merker det, men jeg fikk det, jeg brukte den gråe for noen dager siden, siste gang jeg dusjede håret mitt, og fy søren, det er så, altså, det er bedre å bruke en vanlig håndkle, for det er bedre, jeg har hørt at det er bedre for håret, det er sånn bomull, det er som jeg har fikk et grå, og et hvit. Og jeg tror jeg der kommer jeg til å ta med det til Polen, fordi de er helt skikkelig. Så, I love it! En i hvert fall trenger jeg ta med til Polen. Nei, men de er veldig gode. Det kan man bare love det. Så jeg har faktisk ønsket meg sånne ting. Dette her, Hair Tuban Towel. Jeg vet ikke hvordan kjøpte, men du får ikke kjøpte på normal, eller noe sånt, eller bare google det, det er to, jeg fikk to, selvfølgelig, sånn dere sier. Ja, så ja. Og så var jeg på fjerde Tara, og jeg brukte mye bomullshav, men jeg måtte ha sminka, dere skjønner, og da kjøpte hun meg bomullshav fra normal, og ja, de her synes jeg er faktisk veldig gode, en så stor, de skal jeg sånn her ta gjennom hver telefonen, sånn en ny, 100% bomull, 120 bomullshavs. Nei, jeg synes det er faktisk veldig god, så jeg satt veldig stor pris på at hun ga til å kjøpe bomullsmerk til meg. Og så fikk jeg av henne Garnier sin Micellar Aloe Water Cleanse and Refresh. Den her var den vanlige, den rosa. Men det her er med hyaluronacid, som står i fuktige. Det her kan du bruke som toner og sminkefjerner. 2-1 produkt, det liker vi. Jeg vet, jeg tror dette er ny. Det er vegansk, og så er det ny, så... Men jeg tror jeg skal ta med bare en sånn her til Polen, da. Virkelig å teste den. Og så kan jeg bare oppdatere i en Polen-vlog, så tusen takk. Og så fikk jeg en drikkeflaske her. Se på den, sånn marmor. Dette er en vannflaske som gjør at vannet ditt holder seg 24 timer kaldt og 12 timer varmt. Så man er bare ferdig på å reise, og bare når du står ut, og bare har med vann. Så den her kommer jeg få bruke, og har brukt mye i det siste. Nå er det tomt fordi jeg har vann der. Jeg vet om du får kjøpt sånne produkter, eller sånne flaster på. Idol of Sweden, Kitchen, hvor andre? Ja, jeg vet. Jeg har han egentlig sånn her hjemme, men det er pappa sitt, så jeg har egentlig lånt den. Men nå har jeg min egen, så... Men jeg likte mønster her, for det er sånn marmor-type. Og det, nå vet jeg at det er min. Så tusen takk, Tomine. Og så fikk jeg en ansiktsmaske fra Seven Heaven. Seven Heaven sin maske. I love it. Da fikk jeg henne til normal kombinasjonshud og tørr hud. Det heter Cotton Epitate Pillow Mask. Så står i fuktighet. Og jeg elsker fukt. Den her, den har jeg, jeg tror den er ny, for den har jeg ikke sett før. Så gleder jeg meg. Jeg tenkte, jeg tror denne kommer jeg til å ta meg til Polen også. Men tusen takk, den har jeg ikke testet ut. Den har jeg ikke testet ut. Men jeg tror jeg skal teste ut når jeg er der nede i Polen da. Som dere kan se i en vlogg eller noe sånt. Og så fikk jeg en håndkrem fra henne. Ineco Cold Butter.
hon har elkräm. Den är perfekt för jag tör henne var ganska fast jag henne tar på allt det var så här så sitter det henne så jag tänkte det blir ganska så handkräm så det är bra. Så den tror man ha med i väska egentligen. Och jag har massa handkräm så jag kan massa ta handkräm till på så den tar ut att du köper mig en till handkräm. Ja, det var egentligen de. Så det var det allt jag fick i bursen men jag som sagt tack alltså jag sätter alltid stor pris på att, eller tusen tack till de som ja men de damerna alltså jag alltså det är där så jag har många tester alla smarta tester ut liksom produkter det gäller mig till bara bruka de produkterna och maskerna jag fått och sånt så egentligen som sagt jag detta är inte för att vara skryt i videon detta är och detta på måte är lite av jag ville visa er vad jag fick jag har fått en del spörsmål och jag kan bara gå till den videon här och se vad jag fick då till 17-årsdagen min. Nästa år så är 18 år. Alltså helt, det är helt vilt. Men nu måste jag laga mig lite middag. För jag är dritsjukt när jag är hemma den här jag har. Så det är det. Nej, men jag hoppar lite i videon. Ta stor tommel upp. Abonner selvfølgelig på kanalen min. Det sätter jag alltid stor pris på. Och men sannsynligt så snackas vi... Och följ mig också på Instagram. Insta, inte Snap, men TikTok och YouTube, det sätter alltid stor pris på. Kommentera och skriv kommentarer, det sätter alltid stor pris på. Och förhoppningsvis så snackar vi nästan i nästa video, jag vet inte om det blir. Sitta en video eller en polarolog, vi får se. Ha det!